Halla, er det du som kom på besøk? Bli med inn, og så tar vi en tour av leiligheten, så skal jeg vise dere hvordan jeg bor her på Færøyene. Vi kan starte med kjøkkenet her borte. Når du kommer inn, så kan dere se de italienske designplatene her fra Vannucci, som er veldig solide og bra. Så kan vi nå gå videre til kjøleskapet. Her er mye av grunnlaget for prestasjonene på bana. Så en del sjokomjølk, litt Pepsi Max som en erstatter for godteri. Og så har vi nå ikke minst mitt eksklusive lille lager her av Nokko. Du får få kamera helt nede her og ser. Så har vi også litt sånn her jam. Og ham. Og cheese. And bacon. Yeah. The most stuff you need. Yeah. Og så har vi kaffemaskinen her. Sett på å lage litt kaffe. De som ikke har sett hvordan jeg lager kaffen min, kan bare gå inn på YouTube-kanalen og se hvordan jeg lager kaffen min. Så ser vi her, har vi en liten sånn stasjon hvor jeg bruker noen kvelder og noen dager i ny og ned på å game litt med gutta. Her har vi da spesielt Navro, Toko, Eivind Skogheim og Onkel Remi. Shoutout til gutta. Bare å følge gutta på Twitch. De er syke på Fortnite, så noen kvelder brukes til Fortnite og sånne ting. Her bruker jeg da mye tid på å se på TV. Redigere mine YouTube-filmer. Og bygge mitt imperium av YouTube som nå går en vei, og det er oppover. Ser vi her at vi har også 60 tommer LED UCV Extra Clean Ambilight lys for å få mest mulig friksjon i bildet. Ja, ganske smooth. Bedroom. Det er her the magic happens. Plass til flere enn bare meg her. Så det er bare å komme på besøk. Her er det alltid plass til besøk. Så kan vi gå videre til badet. Ganske enkelt og greit. Litt sånn gult lys her, men det tåler dere. Her bruker jeg da mesteparten av tiden min på å bli clean. Holde skjegget, trimme det, holde ting. Og så kan vi nå gå ut til vår siste stasjon. Her har vi et lite platå hvor vi kan ha grillparty når det blir sommer. Så kan du filme utsikten her. Ganske eksotisk og nydelig å tilbringe sommernetter her ute. Vi ser bakgrunnen her da. Ja, helt nydelig, helt nydelig. Så ja, det var egentlig leiligheten. Så kan vi bare ta oss og spinne ned på bana på klubbhuset, så ses vi der. Da er vi på klubbhuset, og tenkte vi skulle ta en liten runde her, hvordan vi har det her borte på NSI Runavik. Og vi starter med kanskje det viktigste, garderoben. Her har vi noen som skifter, så får vi bare håpe at de ikke er helt nakne. Her, når du filmer, har vi en heftig diskusjon med assistenttrener og Magnus. Da har vi jo min plass. The Assassin, som de kaller meg her. Kan bare filme en runde rundt bare. Da har vi en TV-skjerm der oppe som brukes mye til Premier League. Her ja, bruker vi kanskje ikke så mye tid, men vi har nå i hvert fall tilgjengelig sjokomjølk, og vi spiser også mat her før kamper, og har også tilgjengelig mat og drikke rett etter treninger, så vi kan få i gang restitusjon og holde prestasjonen der oppe hele tiden. Kan vi gå videre til lounge-området?
Her har vi da et område med sitteplasser og brukes til både sosialt, kampmøter, taktikkmøter. Så har vi en prosjektor der som du kan se både Premier League på og litt sånn analyse av matchene våre og sånne ting. Så har vi nå det glitter og gull her. Det heftige troféskapet til Runavik. Souvenir fra fjorårets Europa League motstander Hibernian. Det var en helt kokoskamp som endte 4-6. Og Runavik, Hennessy Runavik var da og med på å gi Hibernian skjelven etter 20 minutter hvor de ledde da 3-0. Så har vi jo et lite område med sofa og noe som det går an å slappe av. Her har vi trenerrommet. Her er rommet trenerne bruker til å legge sin taktikk. Og da føre den taktikken videre til oss i garderoben. Og kanskje aller mest ta seg en pils etter vi har vinnet match. Så tenker jeg da at vi nærmer oss en avslutning. Så kan vi prates senere på neste oppdatering. Dagens kameramann. Jan Benjaminsen, JBB, 17. Blir det en YouTube-hit? Ja, det blir det. Det blir det? Det er klart. Ja. Kommer det en joker til her, kom inn døra her. Vår assistenttrener Jens Martin. Hei, god av deg inn! Hva har du å si til Norge? Ja, heia Norge! Ja, heia Norge. Ja. På Spania? Nei, det går aldri. Ganske fint. Ses på neste oppdatering.